Det jo et kjempegodt eksempel på at vi kan hente ut større verdier, mer energi og mer effekt ved å gjøre fornuftige, gode investeringer I infrastruktur og demninger som allerede etablert. Her inne I fjellet ligger Matre Haugsdal kraftverk, et av de største kraftverkene som ble åpnet I Norge I 2016. Her blir det produsert like mye strøm som årsforbruket til 235 000 elbiler eller 31 000 husstander. Kraftverket erstattet et eldre kraftverk, men utnyttet det samme vannet mye mer effektivt. På Matre har det vært produsert kraft siden 1956. Kraftverket har siden levert ren og fornybar energi ut på nettet så å si hver eneste dag året rundt. Men kraftverket var gammelt og hadde gjort sin gjerning. Dessuten ga tilløpstunnelen for lite vatten og aggregatet hadde for liten effekt. Noe måtte gjøres. For vi kan jo ikke risikere at disse verdifulle vannressursene går til spille. BKK bestemte at det skulle bygges et nytt Matre Haugsdal kraftverk inne I fjellet til en kostnad på 800 millioner kroner. Fire tunneller på til sammen 5,5 kilometer skulle drives samtidig som det gamle kraftverket var I full drift. Den korte avstanden til eksisterende kraftverk og tilhørende tunneller skapte store utfordringer for ingeniørene I planleggingen av det nye kraftverket. Vi har jo korte avstander, både til dammen og til eksisterende inntak. Landtomsfaret tar fjellene høyt opp I nord. Sprengningsarbeidet måtte utføres ekstra forsiktig, med mange små salver for å unngå ristinger og at stein skulle komme ned I avløpet til det gamle kraftverket. Og mitt navn Pelle Karlsson Tordenbra. Anleggsarbeidet startet for fullt I mai 2013. Totalt det brukt 750 tonn med sprengstoff. Rundt 75 personer har vært I sving samtidig I arbeidet med kraftverket. Det meste av tunnelarbeidet ble utført av Skanska, mens den 580 meter lange kabeltunnelen ble drevet av BKKs egne folk. Vi har drevet med tunneldriving siden 20-tallet I BKK. En stund på 1970-tallet var vi faktisk Vestlandets største tunnelentreprenør. Vi har over 30 mil med tunneller, så vi driver og sikrer I dag. Og så av og til så driver vi egne tunneller. Og denne her driver vi selv, så det her vi nært eksisterende infrastruktur. Og det vi flinke til. Over 450 000 kubikkmeter steinmasse fraktet ut I arbeidet med ny kraftstasjon og tilhørende tunneller. Massene tilsvarer 9 rådhus I Bergen. Steinen har blitt brukt til flere samfunnsnyttige formål, mellom annet nytt jordbruksareal, bostadtomte og nytt industriområde på Haugsvær. Matre Haugsdal kraftverk har to aggregat på 90 megawatt hver, som nær en dobling av ytelsen til det gamle kraftverket fra 1950-tallet. Den årlige kraftproduksjonen har økt fra 540 til 612 GWh. De to Francis-turbinene ble produsert I Italia og generatorene I Østerrike. Turbintrommene, som kom sjøvegen til Matre I januar 2015, de største enkeltdelene som ble montert I det nye kraftverket. Høsten 2015 kom de to generatorene til Matre. Hver generator veg 130 tonn og de tyngste delene til kraftverket. I kraftstasjonen ble delene sett sammen og opp til 145 tonn tunge komponenter løftet på plass.
Det er store krav til presisjon. En hundredels millimeter avvik i montasjen av turbin og generator kan føre til lågere kraftproduksjon og i verste fall havari. I montasjen stilte BKK med egne montører som jobber sammen med leverandørene. Dermed fikk de unik kjennskap til anlegget for å kunne drifte det godt i ettertid. Det betyr at de samme montørene skrur sammen anlegget som skal drifte det og utføre revisjoner i fremtiden. Ja, for meg som er lærling i BKK så er det veldig kjekt å få oppleve dette og se hvordan det blir bygd i forbindelsen. For meg som ikke har vært med på det før, så det er veldig mye nytt å se. Maskinsalen er støypt etasje for etasje. Turbinkjeller, turbinetasje, generatoretasje og til slutt maskinsaldekke. Betongarbeidet tok om lag ett år, og det ble brukt 6300 kubikkmeter betong og 600 tonn armering. I februar 2016 var alle de store komponentene ferdig montert. Testing og prøvekjøring av det nye kraftverket kunne starte. Den første strømmen ble levert på nettet 12. april 2016. Gatekunstneren Argus fikk oppdraget med utsmykking av det nye kraftverket. Den 20. september var kraftverket pyntet til fest og klargjort for storstilt åpning med 100 gjester. Olje- og energiminister Tord Lien trykte på knappen som setter kraftverket i gang. Det er ingen tvil om at når det norske kraftsystemet gir oss et fantastisk utgangspunkt i det grønne skiftet, å produsere mer fornybar kraft i å erstatte fossil energi i Norge, og i å bidra til et mer bærekraftig kraftsystem i landene rundt oss. HMS har hatt høy prioritet i prosjektet, og ingen fikk skader som førte til fravær. Dette prosjektet har vært et veldig vellykket prosjekt for BKK. Prosjektet har levert på både tid og kost, under kost faktisk, men aller viktigst har dette prosjektet vært gjennomført uten alvorlige hendelser. Det gamle kraftverket har pensjonert seg etter 60 år. Det nye har tatt over jobben med å levere ren og fornybar energi i flere generasjoner fremover.